kjemperart. Det var kjemperart å sitte her, egentlig. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. I dag så skal jeg ha en unboxing, og det er sykt spesielt for meg å filme her, og såpass langt unna kamera, fordi jeg har aldri gjort det før. Nice her. Det er sånn, sett deg ned i sofaen med meg. Hei, her skal vi lage video. Men denne videoen er i samarbeid med Junkyard, så klart, fordi, som dere vet, Junkyard er min trofaste sponsor. Så i dag så skal vi åpne månedens pakke. Månedens pakke, altså, sånn... Nei, oi, vet du hva? Jeg gidder ikke å forklare hele greia med Junkyard. Jeg har gjort samarbeid med Junkyard i 2 år nå, så dere som ikke vet, det burde vete. Vet du hvem vi er? Dinte du hvem vi er? Dinte jo, vi vet ingenting nu, vi vet ingenting da. Det er nødt til å komme litt autofokus-lyd, fordi jeg må bruke mikrofonen som står rett over linsa mi. Så, that's why. I don't care. Okay, let's go. Jeg har fått en gigantisk pakke, og jeg tenkte det er ikke noe bedre å åpne en gigantisk pakke enn i sofaen. Og det var veldig sånn deilig å sitte her, og det var sånn, hvorfor har jeg ikke gjort det her før egentlig? Sånn for å sitte på en av de dritvonde IKEA-solene jeg har. Er det mulig? Uansett, et julegavetips fra meg, hvis du skal kjøpe klær til folk, er Junkyard. Og da kan du bruke rabattkoden AMALIO15 for 15% avslag. Her står det, reglene står i infoboksen. Vi kan starte med det første jeg ser her, som jeg vet ikke er så dyrt. Det er sånn det. Og jeg gleder meg så sykt til denne boka til. Vi har noe idé. Derfor ser sånn her ut. Nå har vi som litt nærmere. Slik ser den ut. Den er fra Junkyard sitt eget merke, eller er det det? Den er fra Tension. Ja, det er Junkyard, tydeligvis. Eller jeg vet ikke. Men jeg har alt i små, egentlig. Hvis ikke jeg har noe i små, så sier jeg fra. Men den første t-skjorta ser sånn her ut. Den er bare veldig kul. Og så tenkte jeg liksom å genser i en annen farge under. Og det var egentlig derfor jeg kjøpte den, for jeg synes det hadde sett kult ut. Og dette er en Calvin Klein BH. Og dette var faktisk litt sånn push-up i. Det visste jo ikke jeg, men det passer jo fint for meg, fordi som dere alle vet, jeg har ikke pupper. Og så har du et kryss bak. Jeg føler sånn at jeg bruker aldri BH-er. Jeg tror det er fordi at for det første det er deilig uten BH. Men for det andre fordi jeg ikke har noen flaterende BH-er. Sånn egentlig. Har bare sånn bralettes. Fordi jeg gir ikke å prøve på en kløft engang. Skjer ikke liksom. Men den her kanskje jeg får noe kløft. I don't know. Åh! Ja! Dere vet kanskje ikke hva det her er, men det vet jeg. Dette er en ørevarmer. Og det har jeg trengt. Det er sånn, jeg har gått rundt med en ørevarmer med Re kommune på nå i sikkert 3 år. For jeg har ikke noen annen ørevarmer. Men nå har jeg endelig en ørevarmer. Ørevarmer, ørevarmer, ørevarmer. Den her er fra The North Face. Og det er jo et av mine favorittmerker. Hvertfall når det gjelder jokker og sånn uteklær og sånn. Så jeg elsker The North Face. De hadde den ikke i andre farger enn lilla, men jeg tenker sånn, jeg bruker lilla. Kjær. Den her. Dette er noe jeg aldri har bestilt før. Og jeg gleder meg sånn. Søren til å vise dere hva det er. Ok, nå ser dere jo så vidt ikke hva det er. Dere ser jo ikke hva det er. Jeg liker å kalle det mekanikerdress, for det... Det ser ut som at jeg skal på mekken, og bak så gjør det ikke akkurat noe bedre. Men jeg tror det kanskje var litt av meningen at det skal se ut som en mekaniker-jumpsuit-dress. I hvert fall jeg synes det er dritfett. Den her er fra Dickies, og så går det bare helt noe sånn, så hvis dere ser når jeg gjør sånn... Nei, det går ikke. Den var egentlig dritkul. Jeg kjønte meg fordi at jeg har ikke prøvd noe sånt før. Noe sånn mekanikerstil. Så kanskje jeg skal begynne å studere mekanikerlinja, og så trenger jeg ikke kjøpe egen dress. Jeg synes denne var kjempefin, og jeg liker veldig godt Dickies klesmerke. Åh, jeg ser bare det bildet, og jeg tenker sånn... Dette her er en hvit hettegenser. Noe som jeg har cravet å ha siden jeg mistet min hvite. Nei, jeg mistet den ikke. Jeg sølet tomatsuppe på den her nå. Og det vet dere alle at ikke går bort. Men den her hettegenseren fra Junkyard bare tok med på senga. Som dere ser her, så er det et bilde eller en sketch, eller hva jeg skal si, av to som kysser, eller holdt på å kysse hvertfall. Eller jeg vet ikke om dere vet, men dere som vet, vet at jeg elsker det, siden jeg har jo en tatuering her med to sånne one-line personer som klemmer. Veldig gira på den her. Hvor størrelse er den her i? Den her er faktisk i med men det ser litt ut som en small på meg. Eller når jeg holder den sånn, så ser den litt ut som en small. Så jeg tror kanskje at hvis dere liker litt mer baggy klær som jeg gjør, så bestiller den størrelse større. Ok, neste ting. Ta den her. Dette her er en body fra Ellis. Og den ser bare sånn her ut. Ser jo dritsmooth ut. Fordi jeg er så lei at det skal liksom være body som enten er sånn singlet, eller mesh top, eller sånn. Kan dere ikke lage en... body som, ja, og da snakker jeg litt om alle klesbutikker. Jeg har ikke sett en klesbutikk som har en helt normal body som er street style, og ikke bare sånn. Så nå fant jeg den. Den ser sykt fin ut. Det er så deilig med body når man liksom vil vise litt av formene sine, eller liksom av kroppen.
Nei, stramt, ikke sant? Stramme klesplagg. Men man vil ikke at singleten og alt det der skal gli opp. Perfecto. Dette er på en måte et sett, eller egentlig ikke for du kjøper det separat, men det er, de hører på en måte sammen. Så vi tar toppen, eller overdelen først, som er en hettegenser, eller nei, det er ikke noe hettegenser, det er en crewneck med zipneck, nei. Den ser bare sånn her ut, og er fra Reebok. Det er bare sånn ut, og fargene tok jo meg på senga. Fargene var sånn, hei, i dag så skal vi gå litt sånn retro-style. Hvorfor sier... Og vi skal ha litt sånn lilla toner, som forresten er mine favoritttoner. Det er sånn lilla og kalde toner. Jeg bare sånn, elsker det. Hvorfor ikke bare skaffe seg et slags tracksuit-set, bare joggedress-set? Det er ikke helt samme stoff, merker jeg nå, men jeg mener at de her kan passe sammen. Her er i hvert fall buksa, som jeg valgte. Den her er også fra Reebok, og har samme fargene. Bortsett fra at dette her er litt mer sånn glattere stoff. Og så har du de her man kan åpne opp. Og det var veldig mykt og deilig stoff. Ja, jeg... Sense jo da at disse to går an å matche. Man ser jo det at jeg går, selvfølgelig. Så det var det. Den første jakka er en stor kordfløyel med fake ull. Jeg er ganske sikker på at det er fake ull, for det kjennes ikke ekte ut hvertfall. Hva hvis det er det noe, så bør jeg fornærme deg skikkelig, hvertfall. Jakke, som er dritstor. Den ser kjempedeilig ut. Den her ser seriøst så... Åh, se på den da. Tenk å bare hoppe i den her, liksom. Og den her er i medium, og er fra Urban Classics. Grunnen til at jeg tok den i medium er fordi at som regel jakker liker jeg å ha den store. Jeg liker å ha jakker store, for da kan jeg ha masse klær under igjen, ikke sant, hvis det er kaldt. Sykt fint, jeg gleder meg til å hoppe inn. Det er to ting igjen. Første, det første her er et belte fra Dickies, og det viste jeg i min forrige Chainkart haul. Men så tenkte jeg at da så skal jeg ta den i hvit. Jeg hadde den i svart, og det her er favorittbeltet mitt, for det sitter så sinnssykt godt. Og det er bare sinnssykt pent. Så jeg er veldig fornøyd med at jeg kjøpte den i hvit også, fordi jeg er sånn at hvis jeg får en favorittting, så bestiller jeg den flere år i forskjellige farger. Og nå går vi til den tingen jeg kanskje har gledet meg mest til, fordi jeg tenkte sånn, jeg skal kose meg. Jeg skal kose meg så sinnssykt fan. Gud! Jeg blir følsom. Hvem skal dra til syden når det er kaldt, når man bare kan kjøpe liksom en sånn... Åh, en pusegenser. Dette er en hettegenser fra Ellis, som er pus. Den er seriøst pus. Den er pusepus. Åh, jeg kommer til å bare snuggle up in this one, and just like sitting there with cacao in one hand and Netflix in the other, and just like, don't disturb me, I'm having the time of my life. Yeah. Så det her er, du kan sikkert bruke det som en jakke, for den er ganske tjukk virker liksom. Men ja, herregud. Bare se på den konsekvensen her. Så det her var alt det jeg hadde for min junkyard haul denne gangen. Jeg er kjempefornøyd med det jeg plukket meg ut, og jeg tenkte at det er ikke nødvendig med en try-on-del på denne haulen. Eller jeg bestilte så mange ting da, som er veldig sånn, du trenger egentlig ikke å se hvordan det ser ut for å kjøpe det. Dere liksom føler at, ok, jeg må se hvordan det ser ut. Da har jo junkyard-modeller som viser klærne. Så siden jeg ikke hadde noen bukser som trengte på en måte, som var i sånne vriende størrelser og sånn, så tenker jeg å droppe en try-on for denne gangen, men jeg kommer nok til å fortsette med det. Det er ikke det at jeg slutter med det eller noe. Så hvis dere likte denne videoen, og at jeg chillet han og bare sånn, hei, jeg sitter i sofaen. Så gjerne gi videoen en thumbs up, og legge noen kommentar om hva dere eventuelt likte og ikke likte, jeg vet ikke. Og kjør på. Så vet dere hva jeg skal nå, og det er oppi den hettegenseren. Tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi. Og så snakkes vi i min neste video. Jeg hikker hele tiden nå. I hvert fall, vi snakkes i min neste video. Ha det bra. Magrulle.